Det siste området vi skal jobbe med i dag, det er strategi. Og det er jo på tide, for det er jo tema for hele kurset, egentlig. Vi har sett på misjon og visjon. Og Bushett, da, de presenterer en tabell som gir ulike blikk på disse liksom overordna begrepene vi snakker om i dag. Visjon, misjon og strategi. De snakker om ulike blikk. De snakker om overblikk, innblikk, tilbakeblikk og framblikk. Og overblikk, det er å se helheten i organisasjonen. Hvem er vi? Og hva er vår visjon og ønskede strategiske posisjon? Innblikk. Det gir mer blikk inn i selve organisasjonen. Og da får vi stiller vi spørsmålene hva er vår misjon og strategiske posisjon? Og hva er våre endringsstrategier og strategiske initiativer? Og så snakker de om tilbakeblikk og framblikk. Og tilbakeblikk er jo ofte i andre organisasjonsteoretiske bøker kalles for å beskrive nå-situasjonen. Men de kaller det for tilbakeblikk, og da får de egentlig den litt Det er lett å huske med overblikk, innblikk, tilbakeblikk og framblikk, syns jeg. Og hvis vi ser på tilbakeblikk, så er det hvem er vi? Hvem er vi historisk? Hvor kommer vi fra? Hvorfor er vi den vi er? Og hva er vår misjon og strategiske posisjon i omgivelsene. Og hvis vi ser framover med framblikk, så er det hva er vår visjon og ønskede strategiske posisjon, og hva er våre endringsstrategier og strategiske initiativer. Så hvis vi ser på hele denne tabellen, da, så hvis vi ser på overblikk i et historisk perspektiv, så får vi hvem er vi? Hvor er vi kommet fra, egentlig? Og hvis vi ser på overblikk i forhold til et framblikk, kombinere overblikk og framblikk, så er hva er vår visjon og ønskede strategiske posisjon? Altså fra hvem er vi til hvor skal vi egentlig? Hva er vår visjon og ønskede strategiske posisjon? Hvis vi ser så på innblikk med historiske briller på, så hva er vår misjon og strategiske posisjon? Hvorfor er vi der vi er? Hva er den strategiske posisjonen? Hvorfor er vi her? Hva er hensikten med hele vår organisasjon? Hva er misjonen vår? Men hvor skal vi da? Eller hvordan skal vi komme dit vi vil? Da er det hva er våre endringsstrategier og strategiske initiativer? Altså framover, men retta også innover i organisasjonen. Så jeg syns denne tabellen gir en ganske gode blikk på organisasjonen og på disse begrepene med misjon, visjon og strategi. Strategi kommer egentlig fra militær tenkning. Og strategi er det langsiktige, og taktikk er det kortsiktige. Så strategi handler om hvordan vinne krigen, og taktikk handler om hvordan vinne slaget. Mintzberg presenterer strategi i 5 P-er. Han sier det er plan. Det er pattern, eller mønster. Det er position, eller altså hvor er vi i omgivelsene. Det er perspektiv, og det er ploy, eller altså det militære. Hvor er det vi skal hen? Og Bushetal snakker også om strategi som en intensjonell plan. Altså noe vi ønsker å oppnå. En retning vi ønsker å gå i. Men det er ikke det operasjonelle, det er det intensjonelle. Det er intensjonene vi har. Bushetal har også en definisjon på strategi.
Og denne definisjonen er litt kronglete, men derfor har jeg prøvd å utheve nøkkelordene i definisjonen. Definisjonen lyder: hvordan et foretak med utgangspunkt i en forretningsidé eller bevisstgjorte eksistensgrunnlag, misjon og en særpreget kompetanse skal nå sine langsiktige mål gjennom utvikling av de kontraktsmessige relasjonene til foretakets nåværende og nye interessenter eller koalisjonspartnere. Det er jo litt av en pustøvelse. Men som vi ser, det handler om et foretak. Det handler om å nå langsiktige mål gjennom utvikling av relasjonene til interessentene. Altså, hvordan et foretak skal nå sine mål ved hjelp av de folka de har i organisasjonen, og forholdet også til interessenter utenfor organisasjonen. Så det er hvordan nå langsiktige mål. De langsiktige, veldig langsiktige målene er styrt av misjonen, hvem er vi, og visjonen, hvor vil vi? Men det er veldig sånn, hva skal vi si, litt i overkant overordnet. Og strategien, da kommer vi litt grann mer ned på bakken. Men det er samtidig langsiktig, og det er og må operasjonaliseres i mer konkrete mål. Men strategier er heller ikke noe absolutt. Vi husker at vi har snakket om organisasjoner som rasjonelle systemer og som åpne systemer. Og hvis vi snakker om organisasjoner som rasjonelle systemer, så er det jo greit. Da kan vi jo bare lage en strategi og ferdig med det, følge den. Men hvis vi snakker om organisasjoner som åpne systemer, så vet vi at det er koalisjoner mellom ulike interessenter, det er interessekonflikter, det er relasjoner til omgivelser som stadig er i endring, det er ny teknologi, det er teknologi som bryter sammen, det er teknologi som barna og elevene bruker hjemme, det er teknologi som blir dyttet på av planer, og det er i det hele tatt en omskiftelige omgivelser og omskiftelige organisasjoner. Koalisjonene endrer seg, folk endrer seg, og det er en indre dynamikk og en dynamikk i forholdet mellom organisasjonene og omgivelsene. Derfor så er ikke strategier entydige, de er ikke lagt en gang for alle, og det er ikke alltid sånn at fordi om man har lagt en strategi, så blir den fulgt. Derfor så kan vi snakke om en intensjonell strategi, altså den som vi ønsker å følge. En realisert strategi, den som vi faktisk følger. En ikke-realisert strategi, det er en strategi som er vedtatt, men som faktisk ikke blir fulgt opp. Og så er det framvoksende strategier, som på en måte vokser fram i organisasjonen uten at de kanskje en gang er satt ned på papiret og uttrykt formelt. La oss nå gå tilbake til de to organisasjonene vi har sett på, nemlig Høgskolen i Oslo og Akershus og Tegnverket skole. Høgskolen i Oslo og Akershus har presentert en profil som sier HiOA skal preges av at vi er tett på samfunns- og arbeidslivets behov. Våre utdanninger skal ha høy internasjonal kvalitet, basert på forskning, nærhet til praksis og oppdaterte og studentaktive læringsformer. Vår forskning skal være relevant og kunne anvendes for å løse morgendagens utfordringer. Våre kandidater skal utdannes til bevisste samfunnsborgere som erkjenner og er motivert for livslang læring. Våre ansatte skal opptre i tråd med våre verdier. Vår organisasjon skal være veldrevet og profesjonell. Og hvis vi da husker tilbake til verdiene som ble presentert i forbindelse med visjonen, så handlet det om at vi skulle være lærende, at vi skulle ha kunnskap som, at vi skulle bidra til kunnskap både på utdanningene, på
og hos den enkelte student og medarbeider. Og her ser vi det står at utdanningene skal være av høy internasjonal kvalitet. Så skulle vi være nyskapende. Vi skulle drive med samhandling på tvers. Og her har vi morgendagens utfordringer. Og så skulle vi være mangfoldige. Og her har vi vel bevisste samfunnsborgere. Og så kommer det med veldrevet og profesjonell organisasjon, som kommer i tillegg til de tre verdiene som var presentert tidligere. Så det er en sammenheng mellom visjonen og strategien her. Strategien er uttrykt i fire hovedmål. Og det er: HiOA skal være en ledende leverandør av forskningsbasert kunnskap for velferdssamfunnet. HiOA skal være ledende i å ta i bruk ny teknologi og innovative løsninger og effektive arbeidsformer. HiOA skal være et urbant universitet med regionale og nasjonale oppgaver og med tydelig internasjonalt preg. Og HiOA skal være en profesjonell organisasjon med engasjerte studenter og medarbeidere og en velfungerende infrastruktur. Så dere ser det er fire mål. Det er forskningsbasert kunnskap, det er ny teknologi, det er urbant universitet og en profesjonell organisasjon. Og det henger veldig sammen med profilen, og det henger også, som jeg nevnte, sammen med visjonen. Det her er strategien operasjonalisert i fire hovedmål, som er lett å forholde seg til, som kan bidra til å skape entusiasme, og som er relativt klare. Tegnverket skole, de har en strategi der de sier alle elever skal ha grunnleggende lese-, skrive- og regneferdigheter tidlig i skoleløpet. Disse grunnleggende ferdighetene og dybdekompetanse i fag og evne til å skape, tenke kritisk, forstå, lære og utforske på tvers av fag skal utvikles gjennom hele skoleløpet. For det tredje, flere elever og lærlinger skal fullføre og bestå videregående opplæring. For det femte, elever og lærlinger skal ha et trygt og inkluderende læringsmiljø. For det sjette så er det en generell ambisjon for Oslo-skolen, med høye ambisjoner for hver enkelt elev og faglig progresjon. Og til slutt så sier de at flere elever skal delta i aktivitetsskolen, som skal bidra med spesielt norskferdigheter og sosiale ferdigheter. Så her er det også mål som henger sammen med visjonen til skolen, og som er mer konkret enn det visjonen er. Så til slutt, en diskusjonsoppgave. Hva er strategien til din skole? Er den tydelig? Hva kommuniserer den til hvem?